så sier vi velkommen til enda et program. Og vi holder på med ypperste prestens gledebånd. Så er det godt å vite at vi har en ypperste prest som aldri dør, Aril. Men vi har en som lever for bestandig. Og det var vel ikke for ingenting at det står i Hebreerbrevet at sådan ypperste prest måtte vi ha. Vi har jo beveget oss i Gammeltestamentet og snakket om Gammeltestamentet i prest Aron. Og vi snakker om Jesus som vår himmelske ypperste prest. Og da er det veldig også viktig til at man også kan lese for eksempel i Åpenbaringsboken, det første kapittelet, der Johannes fikk se inn i himmelen, der han fikk se den himmelske ypperste prest og den kledningen han hadde der. Og det er også veldig interessant, men det skal jo ikke vi snakke om i dette programmet. Neida, vi skal nå inn. Vi har pratet litt om underkjortelen og beltet til underkjortelen. Vi sa jo at han hadde to belter, og det ene beltet fant vi da på underkjortelen for å holde den opp. Og Bibelen taler om at vi er rett kledd i rettferdighetens gledebånd. Så denne underkjortelen, den får vi kledd i alle sammen. Så kommer det en dag da, sier Bibelen. Og jeg må si at jeg gleder meg veldig til denne dagen. Nå er jeg ikke livstrøtt, så du må ikke misforstå på det. Men jeg gleder meg veldig til den dagen Jesus kommer igjen. For å hente alle troende. Det er jo ingen som har lyst til å gå i forveien. Alle vil gå på likt. Tenk den dagen da vi skal ikledes herlighetsdrakten. Og så skal vi bli lik Jesus. Det må bli en fantastisk dag. Men mens vi er her nede, så får vi nøye oss med den drakten som vi allerede har fått ut. Det fine lin som er de heldige rettferdige gjerninger. Og så får vi heller arbeide for Jesus. Men hvis vi skal arbeide, som jeg sa, så må vi lære han å kjenne. Når vi snakket om underkjortelen, så fikk vi se Guds rettferdighet. Men nå skal vi snakke om overkjortelen, og da får vi se noe annet. Vi får se litt av Kristus. Da ser vi noe av den Kristi karakter, så den himmelske brudgom han er. Du vet, Jesus var av himmelen, og han kom til jorden. Og vi ser også på denne overkjortelen, så finner vi både granatepler og bjeller. Og vi ser jo granatepplen, det står jo et bilde på frukt. Og bjellene står også et bilde på Guds ord. Og vi legger merke til at den himmelske ypperste prest, han bar frukt. Og så sier han til oss også at vi skal bære frukt som er omvendelsens verdig. Og Jesus han sier noe vakkert, synes jeg. Når jeg blir opphøyet, skal jeg drage alle til meg. Og han sier opp om vetekornet som faller i jorden og dør. Dør det ikke, så blir det bare det ene korn. Men hvis han dør, så blir det mange korn. Og Jesus, han var vetekornet som falt i jorden. Og vi finner igjen dette på granatepplet. Det har jo nesten bare kjerner i seg. Nesten bare frukter i seg. Og dette er et bilde på den frukt som finnes i Kristus. Og så er det bildet også på den Guds ord, den verdighet som finnes i Kristus. Men den blå himmelske karakteren som vi finner i den der blå drakta, har også noe med hans himmelske og kongelige opprinnelse. På overkjortelen så fant det altså granatepler og så bjeller. Disse bjellene, de ga jo lyd fra seg. Og når ypperstepresten da gikk inn i det aller helligste, så kunne man da altså høre bevegelsene i disse klokkene. Ja, du vet, bjellene taler også om vitnesbyrd. Du vet jo at det hjelper veldig lite hva vi sier, hvis ikke folk ser at det vi sier stemmer overens med det vi er. Og du vet, ypperstepresten, han hele tiden skulle han fortelle hvor han var. Og når han gikk inn i helligdommen, så hørte man han gikk inn. Når han stoppet, så hørte man det. Han hørte han bevege seg ut igjen. Hele tiden. Det var et vitnesbyrd. Hele tiden, disse bjellene. Og hva var vitnet om? De vitnet egentlig om også at han lever.
For de var like spente, de som sto ute i den store forgården her, når ypperstepresten gikk inn i aller helligste, for eksempel den ene gangen, så var de veldig undrende, kommer han levende ut igjen, tro? For de hørte han gikk inn, og så hørte at han sto stille. Og så lurte på, kommer han? Men så hører han vitnesbyrd om at han lever. Og så kommer han ut igjen, vet du, levende. Og så lyser han en aronittiske velsignelse over dem. Det måtte være en fantastisk skue, og en fantastisk dag for dem. Altså, det forteller litt om et vitnesbyrd han lever. En annen ting som er litt interessant her, det er jo, jeg kan bare nevne det for sakens skyld, disse granateplene, det er jo snakk om et eple. Og det er jo de som sier det at Eva, hun tok en bit av eple. Men det står jo ikke det i skriften da. Men det som er interessant, det er jo at det var en frykt som fikk komme helt inn i det aller helligste. Og det var nemlig granateple. Så det er kanskje der ideen har kommet at det skulle være et eple på det treet som Eva forbrøt seg på. Ja, det er ikke godt å vite. Men vi vet bare det at det var slik. Han hadde altså det på denne flotte overkjorten som hører til livkjorten. Og legg merke til hva jeg sa. Han hørte til livkjorten. En annen ting som jeg må nevne i farten her, det er jo at du ser ypperstepresten hadde ingen sko eller sandaler på beina. Og vi vet jo også Moses når han kom til tårnebusken. Da sier Gud, ta av deg sandalene, for du står på hellig grunn. Og det har jo også med at vi finner ikke noen sko eller noe på føttene til ypperstepresten, fordi at han gjorde tjeneste på hellig grunn. Ja, han trang ikke sko. Nei. Du skjønner at når Gud møter Moses i Sinaiørkenen, så sier han, ta av deg skoen, du er på hellig grunn. Og Jesus, ypperstepresten, han beveger seg alltid på hellig grunn. Alltid på hellig grunn. Så han trang ikke det. Så derfor så går han barbeint. Men jeg sa det at den blå kjortelen hørte til livkjortelen som var utenpå. Ja, livkjortel, det er jo faktisk, kan man si, den viktigste kledningen på selve ypperstepresten. For vi finner jo livskjortel beskrevet både i Samuels bok, i kongebøkene, i krønikerbøkene, i Josefs bok, der de hentet livskjortel for å vite Guds plan og vilje i enhver sak. Og denne livskjortel, den bestod jo spesielt av tre ulike ting. Ja, den gjorde det. Den hadde forskjellige ting. Den hadde også belte. Her kommer det andre beltet inn i bildet. Den hadde også belt, livkjortelen. Og så hadde de en del ting på seg. Også livkjortelen. Og livkjortelen, altså på hebraisk, det betyr egentlig ta på seg. Ta på seg. Og er det Jesus tar på seg? Han tar på seg våre synder. Og derfor ser du at livkjortelen hadde en farge av både rød, purpurrød, blå, hvit lin og gull. Hadde flere forskjellige farger. De hadde ikke de andre, men de hadde denne. Han tok på seg våre synder. Han bar det opp på Golgatas høye. Og derfor ser du at livkjortelen er av gull, blå og purpurrød og karmosinrød ull, fint vunnen ligang med kunstarbeide på. Men det er én ting som ikke er på livkjortelen. Det fins ingen kjerubrer der. Ingen kjerubrer. Det finner vi når vi går inn i aller helligste, så finner vi kjerubrer. Vi finner det i taket, men ikke på livkjortelen, selv om vi finner samme mønstre på livkjortelen som vi finner i døren, eller kan vi si teltet der, og i de andre teltdørene så finner vi det samme. Men ikke her. Det forteller oss litt om egentlig det materialet som blir anvendt når det gjelder disse tingene. Når vi snakker om livskjortel, så vet vi at brystduken den ble jo laget separert, men han ble innflettet i livskjortel, så den var en del av livskjortelen. Og i denne brystduken
som ble laget som er nesten med som en sekk, der du kunne ligge urum og turum oppi. Og så ble disse steinene som skulle tilsvare hver enkel stamme i Israel. Så vi vet jo at når denne bryst- eller livskjortel ble hentet i, sånn så i Samuels bok og kongebøkene, så var det nettopp for å få innsikt i Guds vilje, nemlig urum og tumim. Det er fantastisk. Du vet, på denne livskjortelen, så er det slik at han har altså stener oppå skuldrene, hvor var inngravert navnene på Israels barn. Så har han også stener på brystet, som også er inngravert navnene til Israels barn. Og det forteller oss noe fantastisk. Det forteller oss at han bærer Israels barn på sine skuldre. Han bærer dem. Men det er ikke bare at han bærer på skuldre. Han har også barna ved sitt hjerte. Altså, det er en tofoldig ting. Og sånn er det med Jesus også i dag. Han bærer oss på sine skuldre, men han bærer oss også ved vårt hjerte. Og Urim og Tumim, som er lys og fullkommenheten, det er med på åpenbarer. Og derfor så var den livkjortelen så viktig når det gjaldt akkurat dette, som hadde med åpenbaring å gjøre for ypperstepresten. Det som er interessant med disse onyx-stenene som vi nå snakker om, som lå på skuldrene. Vi vet at når Josfa skulle føre folket inn i Kanaans land, så hadde Gud gitt befaling til Moses at det skulle seks av stammene opp på Garasim-fjellet og seks av stammene opp på Ebal-fjellet. Og der skulle de lyse velsignelse og forbannelse. Det vil si at det måtte gjøres et valg. Israel måtte gjøre et valg. Tjene Gud eller tjene denne verdens guder. Så disse steinene som befant seg opp på skuldrene skulle også være en påminnelse om hvilken Gud man ville tjene. Det skulle det også være, og det var et valg. Men går vi over på Jesus, så ser vi at det var et valg han gjorde. Han valgte å bære ikke bare Israel på sine skuldre, men han valgte å bære hele verden på sine skuldre. Han valgte det. Det var ikke noe som ble tvunget på han, men han valgte egentlig. Og Bibelen sier at vi er utvalgt i ham før verdens grunnlov ble lagt. Og det er ingen yppersteprest som kunne ta seg til å bli yppersteprest. Du vet, de gjorde jo det en del i det gamle testamentet. De ugudelige kongene satte jo inn yppersteprester akkurat som passet seg selv, som ikke var av Arons ett. Og Gud hadde aldri velbehag i det. For det var ingen som kunne sette seg selv inn i den tjeneste. Og det var heller ikke noen som kunne sette seg selv inn i prestetjeneste. De måtte være valgt til dette, eller kalt til dette. Og det er noe som er fantastisk med oss også. Vi kan ikke sette oss inn i prestetjenesten selv. Vi kan ikke si om oss selv, fra i dag av skal jeg bli en Guds barn, og nå skal jeg gjøre akkurat som det passer meg, jeg skal få det til. Det er ikke mulig. Du er nødt til å få den gratis. Jeg sier det så enkelt. Du må nødt til å ta imot den av Jesus Kristus. Frelse er gratis. Det er bare til å ta imot. Nå er jo det mange ting man kunne sagt om ypperstepresten Kladden. Ja. Men vi har jo ikke så god tid til det. Men jeg har lyst til å komme inn på luen til ypperstepresten. For luen til ypperstepresten, den var jo annerledes enn luen til selve levitten. Men han hadde noe spesielt til denne luen som ingen annen hadde. Han hadde egentlig en gullplate. Og der står det egentlig «Helliget Herren». Og han hadde blå snorer som ble festet ned på den andre. Og du skjønner at dette skulle være på panna hans hele tiden, «Helliget Herren». Og du vet at det er vi som mennesker. Og når vi ser Jesus, han var helliget Herren til alle tid. Han sier i sin ypperste prestelige brønn, «Jeg har herliggjort ditt navn på jorden.» Fenomenalt.
Og nå herliggjør du meg. Og så sier han, jeg har, og jeg skal. Så legger han til. Han ber ikke bare for seg selv, men han ber jammen for vi som tar imot. At vi også skal herliggjøre Jesu navn på jorden. Og det, nå, står det ikke, nå går ikke vi med lue da, som det står helliget Herren. Men hele vårt liv skal være som en sånn en lue med sånn plate på. Og Bibelen sier at vi er vel kjent, lest av alle. Og derfor så er vi også vi helliget Herren når vi går i hverdagen. Hellige dem i sannhet, ditt ord er sannhet. Riktig. Jeg har lyst til å bare lese nå, Godbæk, når vi har nå snakket om ypperstepresten kledning. Ja. Det er jo et bilde på Kristus. Hva han er for oss, og hva han ønsker å gjøre i oss. Men når det gjelder den kledningen som vi må ha på oss til dag, mens vi er kristne, så vil jeg lese et kort utdrag fra Paulus brev til Efeserne. Du var inne på det i innledningen her. Der står det skrevet så her i Guds ord. Ta derfor Guds fulle rustning på, så dere kan gjøre motstand på den onde dag og bli stående etter å overvunnet alt. Stå da ombundet med sannhetens belte om livet og vær iført rettferdighetens brynje. Ha som sko på føttene den beredskap som fredens evangelium gir. Grid fremfor alt troens skjold som dere kan slukke alle den ondes brennende piler med. Ta frelsens hjelm og åndens sverd som er Guds ord og be til enhver tid. En fantastisk kledning. Og så har Gud sagt, og jeg synes det er så flott, og jeg tror vi skal avslutte med det i dag. Han har sagt, og så han oppmuntret oss. For nå har ikke vi en ypperste prest som sitter i et tabernakle nede i Midtøsten, nede i Israel. Men vi har en ypperste prest som sitter ved Faderens høyre hånd i himmelen, som taler vår sak derifra. Og så oppmuntres vi da. I Hebreerbrevets brever og andre brever i Bibelen. Vi oppmuntres med frimodighet til å tre fram for nådens trone, der ypperste presten sitter. Og der skal du finne nåde til hjelp i rette tid. Og derfor så har vi en sånn en stor ypperste prest, som er over Guds hus, så sier han, la oss da komme fram for den ypperpresten med sanndrue hjerter. Og så opplever vi at vi skal finne hjelpen vi trenger. Må Gud velsigne deg til å tre fram for nådens trone. Det er ikke bare visse mennesker som har den retten, men alle. Og derfor sier også Bibelen, alle dem som tok imot ham, gav han rett til å bli Guds barn. Er ikke velsignet der inn? Og det er en stor velsignelse. Og vi ønsker jo så inderlig at våre seere skal forstå at vi har en ypperste prest i himmelen som går i forbund for oss, som tjener vår sak. Han hjelper oss, og det er det som er fenomenalt. Og Bibelen sier flere steder, og jeg siterer det, det er han som begynner, men det er også han som avslutter. Så la deg lede av vår himmelske ypperste prest. Ta til deg og lær han å kjenne, og du skal bli gledelig overrasket egentlig hvor god han er, hvor stor han er, og hvor fantastisk han er. Han kommer aldri med krav og bud. Han kommer alltid med en hjelpende hånd. Han kommer for å hjelpe deg og føre deg fram til endemålet som er himmelens herlighet. Gud velsigne deg til å ta imot han. Takk for i dag.